Hallo! I dag på AVLs Adventure så blir det en presentasjon av Helsport sitt Varanger Dome 4-6. Da har vi fått opp teltet. Som dere ser, det er et stort og romslig telt. Vekta på teltduken og stengene her er på 7,25 kilo. Det har en høyde på 1,70. Og innvendig er det masse areal på 11,3 kvadratmeter. Duken den er laget i et flammehemmende materiale, sånn at man kan få brukt vedovn inni. Og da trekker du pipa opp gjennom topphatten. Tilleggsutstyr her er en bunnduk, og du kan bruke et innertelt. På fremsiden her så har vi tre sånne, svarte paneler med glidelåser bak. Det gjør at du kan få åpnet opp hele fasaden. Den har to store gode lufteventiler her i bånd, en her og en på motsatt side. Og i tillegg så kan du velge på topphatten her og lukke den helt igjen for å begrense luftgjennomstrømninga. Men du kan nå trekke paneler av den til side for å få mer luftgjennomstrømning. Som dere ser her oppe.